Seriøst? Er dere lei av allerede? Uansett, grunnen til at jeg ikke har fått lastet opp videoer på en stund, er fordi jeg har vært på ferie. Og der var det dessverre ikke noe internett, så jeg hadde ikke mulighet til å få lastet opp noen videoer. Og ja, jeg vet hva jeg skrev på Facebook-siden min. Jeg beklager veldig, men på grunn av dårlig internett for tiden, vil det ikke være mulig for meg å laste opp ny video før på søndag. Så, da har dere i hvert fall noe å glede dere til. Ja, jeg vet. Men som jeg sa, det var ikke mulig. Beklager det, altså. Uansett, over til noe annet. Jeg har bestilt ny telefon. En iPhone 4S. Og det blir jo kjempekult å få ny telefon. Men tydeligvis så skal ikke jeg få den før 12. oktober. Og jeg hadde liksom forventet den for å få den liksom i dag eller i morgen. Men nei da. Men du vet, som moden og voksen som jeg er, så ble jeg jo ikke så sur. Ok, kanskje litt da, men uansett. Ja, så det var videoen for i dag. Og ja, jeg håper dere fortsetter å følge med på videoene, selv om jeg har vært borte nå den siste uka. Så ja, ha det bra!